har en utfordring da. Du er ganske høy. Den benken er litt lav til deg. Jeg tror at dette blir mye bedre hvis du står noe bredere. Så har du det beinet bøyd sånn da. Så kommer du ut der, som om du hadde stått der. Det som skjer da, at vi får stabilisert hoftene mye bedre. Og så har du ikke allerede en vridning i kroppen. Veldig mange som kjører enarms roing har jo en tendens til å løfte kanskje litt veldig mye. Og det pleier å gå utover ryggen, ikke sant? Så jeg står godt, men jeg hadde stått like godt på det beinet som er på benken. Frem med kassa der. Der. Så ikke der som du er nå. Nei, der sånn som du er nå. Men der. Så fordelen med at du står litt bredere også, at du får mer plass mellom beina til å faktisk løfte manualen. Der så skaper du plass og rom. Og stabilitet på hengen. Der så får du skulderbladet dine på plass her nå, på den armen. Sånn ja. Og så drar du skulderbladet ditt bak og ned. Riktig. Så tenk at den manualen er mye tyngre. Så trekker du pusten, strammer magen, stiver deg. Der. Sånn så får du ikke noen bevegelse og rotasjon her. Ergo kan du jobbe med ryggen, musklene, og ta ut potensialet i øvelsen. I stedet for at du må slippe opp, slippe opp. Men det er jo samtidig, ikke sant, du er høy. Så for deg så kunne det faktisk ha vært mye bedre om vi hadde gjort det om til en stående variant da. Faktisk. Det er litt sånn individuelle forskjeller.